Ja. Får vi... Der, ja. Ja, for filmen ble laget for noen år siden, så vi får oppdatere, men får med at vi også skal jobbe for kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk nå. Dagen i dag så skal vi snakke om diskrimineringsvern og likeverdige tjenester. For å prøve å sette det i et litt perspektiv, for jeg skal snakke mest om diskrimineringsvern og den nye loven, før Mariette kommer og gir meg konkret hvordan man som offentlig tjenesteyter kan jobbe aktivt med å sikre holdninger, handlinger, skape likeverdige muligheter for alle. Og da med spesielt fokus på seksuell orientering, kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk. Men ofte så, og når jeg forberedte meg til å holde det foredraget, så var en kollega som sa, ja, skal du innledningsvis si noe om hva vi legger i likeverdige tjenester? Og det hadde jo ikke jeg tenkt på. Så det var jo fint, jeg snakket med Klaus på forhånd. For hva vil likeverdig offentlige tjenester si? Når jeg tenker på det, så vil det være en tjeneste som tar utgangspunktet i det mangfoldet vårt samfunn er, og som da leverer tjenester som er tilpasset til ulikheter. Altså, i stedet for det er jo litt av poenget, å ta utgangspunkt i en norm som kun er tilpasset majoriteten. Og her er vi ved kjernen av det vi snakker om. Sånn at man skal tilby tjenester som ikke er tilpasset bare majoriteten, men at du tar inn over deg at samfunnet har variasjoner, har ulikheter, og da kanskje man ikke skal legge det opp på samme måten for alle. Måten vi har bygd det opp på i dag, er at jeg først snakker litt om lovverket og hvilke verktøy som ligger i det, og så kommer Mariette som sagt å snakke mer om vår loftblomst. Ja. Det var jo 11. juni når vi var i Stortingssalen, så var det en merkedag, for da ble denne proposisjonen behandlet av Stortinget, og man fikk endelig en helhetlig lov. En lov om forbud mot diskriminering på grunn av seksuell orientering, kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk. Og hva er det nye med dette? Jo, for det første så får vi et vern som gjelder hele samfunnet når det gjelder seksuell orientering. Ikke bare i arbeidslivet og på boligmarkedet slik det har vært. Det andre, det er at man får inn et nytt grunnlag, kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk. Det blir vernet og blir forskjellsbehandlet mot det. Man skal ikke bli akseptert det. Men det viktigste og i tillegg her er at man får inn et verktøy som sier at man skal jobbe aktivt for å hindre diskriminering. Man skal jobbe aktivt for å fremme likestilling. Det er jeg utrolig glad for at Stortinget og den forrige regjeringen sa at det er vi nødt til å ha inn. Hadde vi bare fått inn vernet, så har det vært en halvveislov etter min mening. Men at man har fått inn, at man er nødt, som offentlig tjenesteyter som er tema her i dag, men også andre arbeidsgivere og virksomheter, man må jobbe aktivt for å hindre diskriminering og fremme likestilling på grunn av seksuell orientering, kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk. Jeg begynte hos likestilling og diskrimineringsombudet jeg var ikke på jobb 1. januar, men 2. januar 2007. Og siden da så har jeg gått rundt og presentert diskrimineringsvern slik som her. Jo, vi har en likestillingslov, vi har en diskrimineringslov, vi har en diskriminerings- og tilgjengelighetslov. Den kommer vel å merke i 2009. Og man har en arbeidsmiljølov som definerer at man ikke skal forskjellsbehandle på grunn av seksuell orientering og alder. Fra 1. januar, og i dag da, så kan jeg presentere denne. Man har fått en ny lov, man har fått et bedre vern, et større vern. Nå har man en helhetlig lov som sier forkortelsen av diskrimineringsloven om seksuell orientering, som skal hindre diskriminering og fremme likestilling for personer uavhengig av seksuell orientering, uavhengig av kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk. Og så her inne så kan man jo, det forrige foredraget, sesjonen gikk jo litt inn på da, hva legger man i disse begrepene, men det skal i hvert fall bruke et par minutter på å bare definere det. Seksuell orientering. Etter det juridiske, altså etter loven, så gjelder det både seksuell legning og seksuell praksis. Det omfatter homofile, lesbiske, bifile og heterofile. Så sier man også i forarbeidene og under behandlingen, ja, heterofile kan diskutere i hvilken grad de trenger et vern, men det er altså slik at det ikke er lov til å forskjellsbehandle heterofile heller etter denne loven. Og så blir man kanskje litt mer uklar når man går over og sier hva er kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk. Men det man sier er at med kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk, altså med kjønnsidentitet, så siktes det til hva vi føler og opplever som selvsomt. Og som regel så er det overensstemmelse med det biologiske kjønnet, altså egen mann, følelsesmann. Men det man sikter til her er at det sosiale kjønnet, hva man opplever seg som, skal også være vernet, og det skal være forbudt å diskriminere for at man går ut over den preferansen. Og med kjønnsuttrykk, for her sier man at det henger godt sammen med kjønnsidentitet, så menes hvordan kjønnsidentiteten bevisst eller ubevisst uttrykkes eller oppfattes av andre. Og så kan man si at det man ofte snakker om her, det er transpersoner. Det er det man snakker om. Og man har ikke definert hva som ligger i det. Man snakker om transseksuelle, man snakker om transkvinner, transmenn. Man snakker om transvestitter. Men det man har valgt i loven, det er å ikke definere hva vil det si å være transperson. Man har sagt det som er vernet, det er kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk. Disse lovene, de har oppbygging på samme måte. Man har altså en lovens formål som sier at man skal hindre diskriminering, og man skal fremme likestilling. Og for å få dette til, så har man sagt at man trenger noen virkemidler. Man har et eksplisitt forbud mot forskjellsbehandling, som defineres som direkte og indirekte forskjellsbehandling. Det skal jeg komme tilbake og snakke nærmere om. I tillegg så har man et unntak, og det har jeg sagt mange ganger at hver lov har et unntak, og sånn er det i diskrimineringslovgivningen nå. Så man har noe som heter lovlig forskjellsbehandling, altså det vil si saklig forskjellsbehandling, som fører til at det ikke anses som diskriminering, den behandlingen man utsettes for. I tillegg så har man noe som heter positiv særbehandling, det skal vi ikke snakke om i dag. Vi skal heller ikke snakke om forbudet mot trakassering og tilretteleggingsplikten, men dette ligger i alle diskrimineringslovgivninger, og også i den nye. Så var jeg innpå innledningsvis, og som jeg er veldig glad for har kommet inn i den nye loven om forbud mot diskriminering på grunn av seksuell orientering, kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk. Man har en aktivitets- og en rapporteringsplikt. Man skal altså jobbe aktivt, målrettet og planmessig for å hindre diskriminering, trakassering på grunn av seksuell orientering, kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk. Men la meg da gå over til å snakke om direkte diskriminering først. Eller vi går faktisk hit først. Diskriminering på overordnet nivå kan man si at det er en usaklig forskjellsbehandling som kan knyttes til ett eller flere diskrimineringsgrunnlag. Da snakker man ofte om direkte og indirekte forskjellsbehandling. Så da kan man snakke om at det er en usaklig forskjellsbehandling på grunn av alder. Det er en usaklig forskjellsbehandling på grunn av etnisitet. Og fra 1. januar så kan man si at diskriminering er en usaklig forskjellsbehandling på grunn av kjønnsidentitet eller kjønnsuttrykk også. Og hvis man går da på direkte, så sier man at i loven så definerer man at med direkte diskriminering menes at en handling eller unnlatelse har som formål eller virkning å stille at personer stilles dårligere enn andre på grunn av kjønn, etnisitet, nedsatt funksjonsevne, seksuell orientering, kjønnsidentitet med videre. Så det er en handling eller unnlatelse, viktig å merke seg, som får den virkningen at personer stilles dårligere. Fordi de har gjennomført en kjønnsbekreftende operasjon, fordi de er en transkvinne eller transmann, så stilles de dårligere, for eksempel ikke blir ansatt. Så la oss komme med et eksempel på dette. Mann til kvinne er på sykehjem, trenger assistanse til å kle på seg. Men personalet nekter å bestå vedkommende og kle på seg kvinneklær. Jeg tror ikke, arrester meg gjerne i sal hvis dere tror at dette her, det var et veldig oppdiktet, og det her kommer aldri til å skje. Dette tror jeg dessverre kan skje. Og det eksempelet er valgt bevisst for å vise sammenhengen senere på hva man som offentlig tjenesteyter må gjøre for å påvirke sine ansatte, hva man som ledere er nødt til å jobbe med for holdninger. Dette vil være et eksempel på direkte forskjellsbehandling. Et annet eksempel på direkte forskjellsbehandling. Internatskole aksepterer at heterofile par deler rom, men nekter kjærestepar av samme kjønn å dele rom. Skal ikke gjenta hver gang, tror dere det ville skjedd. Kan det skje, for jeg tror vi er det. Men det er altså poenget med den nye loven. Det er altså kjærestepar av samme kjønn og ulike kjønn skal behandles likt. Hvis du forskjellsbehandler på grunn av det, så legger du vekt på hvilken seksuell orientering de har, hvem de er kjæreste med, og du bryter loven. Så har man liksom den som ofte defineres som litt mer vanskelig og kanskje viktigere å få inn i huden. Hva vil det si? Indirekte diskriminering. Med indirekte diskriminering menes enhver tilsynelatende nøytral behandling med videre, som faktisk virker slik at personer på grunn av kjønn, seksuell orientering, stilles dårligere enn andre. Altså, bildet her, jeg vet ikke om jeg kunne blitt egentlig noe heller, men politimann kunne vel jeg bare glemt å blitt med min høyde. I hvert fall var det slik før. Men hvis man hadde høydekrav på politiet, er det noen gruppe som kunne tenke seg, hvis alle måtte være 1,80 eller høyere, ville det... Det er jo nøytralt. Kvinner, sies det? Ja, kvinner. Er det andre? Asiater. I hvert fall å sette en sånn nøytral... altså, det er jo tilsynelatende. Det er jo et annet eksempel som man bruker ofte, er jo... Ja, her har vi tillater vi ikke hunder. På postkontor, på butikk. De som bruker førehunder da, vil rammes på en helt annen måte enn hvis jeg hadde hatt en hund. Men hva er eksempelet jeg kan trekke fram her? Jo, som også trekkes fram av forarbeidene og av regjeringen og Stortinget når de diskuterer da. Offentlig svømme- og treningshalle, så kun av garderobeløsninger for menn og kvinner. Er det noen som har vært borti slike? Og det er noe med de holdningene, de tankene, den prosessen denne loven skal skyve foran seg og påvirke. Det er at vi skal som offentlige tjenesteytere se på den praksisen vi har, for kan den ramme noen grupper annerledes enn majoriteten? Mange transpersoner, og for så vidt andre, vil ha behov for å skifte og dusje i enerom for å ha en reell tilgang til fasilitetene. Hva kan man si oppsummeringsmessig? Direkte diskriminering er at like tilfelle blir behandlet ulikt uten saklig grunn. Indirekte diskriminering. Jeg liker så godt det bildet som en kollega av meg i Røndhau har tatt, som jeg kan ta med. Det er at ulike tilfeller blir behandlet likt uten saklig grunn. Da kan man si, hva er den vurderingen man som offentlig tjenesteyter, eller vi alle må få ta? Er det noen form for forskjellsbehandling her? Altså, er det noen som kan bli stilt dårligere av den handlingen eller unnlatelsen eller den praksisen vi har? Er det slik at hvis vi har bare to garderobeløsninger, en for menn, en for kvinner, kan det føre til forskjellsbehandling? Og så henger den forskjellsbehandlingen sammen med et diskrimineringsgrunnlag. Er det på grunn av seksuell orientering? Er det på grunn av kjønnsidentitet, kjønnsuttrykk? Er det på grunn av alder? Er det på grunn av kjønn? At man stilles dårligere. Og er da til slutt den forskjellsbehandlingen saklig? Er det man må stille seg spørsmål om. Og da er det viktig å merke seg, for det, selv om jeg har jobbet så lenge med det her, at jeg vet at det er en del folk som gjør dette av hensikt også. Jeg er nemlig litt lei av å si alltid i sånne sammenhenger at du vet ikke at diskriminering, det skjer ikke av onde hensikter. Jo, det gjør det også. Vi må ikke skjule det. Det er altså folk som diskriminerer mennesker, både medmennesker, fordi de er annerledes. Det trenger ikke være annerledes engang. Gravid. Nei da, du passer ikke inn her. Å ja, du går i kjole, ja, du ser ut som mann. Nei, deg vil vi ikke ha inn her. Jeg tror noen av de gjør det helt bevisst. Men det som er poenget med diskrimineringsvernet, det er ikke noe krav med hensikt på det. Så du trenger ikke å si til deg selv, jeg gjør det her bevisst deg. Nei, så lenge det får den virkningen at noen stilles dårligere, så er det diskriminering potensielt. Men det som er viktig å merke seg, som jeg sier, så er det jo slik at det finnes et unntak. Og det er såkalt lovlig forskjellsbehandling. Og for at det skal være lovlig forskjellsbehandling, så må du oppfylle 3 vilkår. Du må ha et saklig formål. Og så kan vi jo si, for nå skal vi komme videre på det her nå, altså, her er ikke det bare sånn at, ja, men altså, barna i barnehagen, det vil jo være litt vanskelig fordi, nei, det er ikke bare slik at du kan ta opp, og tider flyger her. Så jeg skal gå, men det må være et saklig formål. Det må være et rimelig forhold, men det man, må være nødvendig for å oppnå formålet, det man gjør. Og det må være et rimelig forhold mellom det man ønsker å oppnå, og hvor inngripende forskjellsbehandlingen er for den eller de som stilles dårligere. Og bare, sånn bare for å nevne det også. Det vil altså være mer, skal vi se, hvordan skal jeg si det? Altså det vil kreves mer for at det skal være lovlig når vi snakker om direkte forskjellsbehandling enn indirekte forskjellsbehandling. I tillegg så vil det altså være slik at det skal mer til for å akseptere innenfor arbeidslivet enn utenfor arbeidslivet. Og så løper tida litt fra meg her, for jeg ble så glad i stemmen min at jeg må gå videre. Dette er et utrolig viktig poeng for meg å si til dere. For at diskrimineringsvernet skal være dynamisk. Det betyr at hva som regnes som lovlig forskjellsbehandling må vurderes i ly av retts- og samfunnsutviklingen for øvrig. Hva som anses tilstrekkelig saklig begrunnet i dag vil derfor vurderes som diskriminering i fremtiden. Og her er litt poenget mitt. Hvem er denne loven viktig for? Jo, helt opplagt, det kjæresteparet, altså homofile paret, som klinte ute på byen, og da ble de kastet ut, for sånne skal vi ikke ha inn på utestedet. Helt opplagt. Helt opplagt for de som nå endelig får et diskrimineringsvern i samfunnet. LHBT, transpersonene altså, transpersoner, viktig for de. Men jeg tror det er minst like viktig for oss andre, og som det ble presentert her i dag. Det går på noe med holdningene våre. Hva er det vi aksepterer i samfunnet vårt? Det er viktig for ledere, det er viktigere for ansatte, og alle oss andre, som må erkjenne at hvordan er det vi møter andre mennesker, hvordan er det vi responderer, hva er det vi har rom for hos oss som arbeidsplass, hvem er det som passer inn her? Da er det utrolig viktig å ta kontakt med oss i Likestilling- og diskrimineringsombudet for å gi oss informasjon om hva som skjer. Kom til oss, fortell hva som kan skje. Et eksempel på hva vi har gjort er for eksempel spørreforbud mot graviditet. Det har ikke vært der alltid, men det kom til nå. Vi fikk så mange henvendelser, jeg skal ikke nå prøve, det høres ut som det vi i Likestilling- og diskrimineringsombudet har fått det til. Jeg tar litt av verden for det på vegne av Likestilling- og diskrimineringsombudet. Fordi man fikk mange henvendelser, de fikk spørsmål om det på jobbintervju. Vi sendte henvendelser til departementet at her bør det være en skriftliggjøring av det forbudet. Og det vil gjelde på andre diskrimineringsgrunnlag også, at man er nødt til å få informasjon, hva er det som skjer, hvilken forskjellsbehandling er det folk utsettes for. Ikke nødvendigvis å stå på klage selv, men du kan også ringe oss og gi informasjon om hva som skjer. Hva for handlinger er det du blir utsatt for? Og da har jeg nøyaktig 1 minutt for å snakke om aktivitetsplikten. Jeg kan få 3-4 til, ja. Det var hyggelig. For det er altså slik at offentlige myndigheter, mange av de yter tjenester, de skal arbeide aktivt, målrettet og planmessig for likestilling, uavhengig av seksuell orientering, kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk. Det gjelder som tjenesteyter, som budsjettansvarlig, som utformer av sektorpolitikk, som utformer av rettsregler, som arbeidsgiver, altså rett og slett rund baut som noen bruker som begrep. Alle rollene man har som offentlig, som likestilling og diskrimineringsombud, hvordan er det vi har tilrettelagt? Hvordan er det NAV har tilrettelagt? Bufdir, og så videre. Og hva er det man skal gjøre? Og det her tror jeg må være ærlig og si at jeg tror dette er hardt arbeid. Jeg tror man må ha fokus. Jeg tror man må innrømme at det er noen holdninger som må utfordres. De tallene som presenterte i dag om hva man syns om homofile, jeg blir litt skremt av det. Jeg synes det er høye tall, selv om det er en positiv utvikling. Men er det altså slik at de som gir tjenester, er det ingen av de som kanskje har de holdningene? Nei, hos meg er det ingen som har det. Kan alle ledere, kollegaer, si at nei, jeg tror ikke de på mitt kontor som gir tjenester har den type holdninger. Tror vi den type holdninger kan påvirke tjenestene som leveres? Hvis du kommer hånd i hånd sammen med kjæresten din som er av samme kjønn, kan det få innvirkning på tjenesten som gis? Jeg tror det kan få det, men det finnes en løsning på det, tror jeg også. Jeg tror du må legge til rette, dette er hentet da fra når man vedtok de samme reglene for etnisitet og nedsatt funksjonsevne. Jeg tror myndighetene, altså virksomhetene, må legge til rette for god kommunikasjon og tilegne seg kunnskap og verktøy for å se brukernes behov og synspunkt. Jeg tror det må forankres hos ledelsene og hos alle ansatte. Jeg tror man må snakke om det, jeg tror man må ha fokus på det, man må innrømme at dette er ikke a walk in the park, for å trekke opp noe som ble sagt tidligere i dag. Man må jobbe og ha fokus, og innse at her har vi et stykke arbeid å gjøre. Og så må man analysere tilstanden og de utfordringer man har, for å jobbe med det. Og for å oppsummere da, offentlige myndigheter, de må innføre interne systemer og rutiner, så setter de i stand til å legge til rette for god kommunikasjon og riktig tilpasset informasjon. Vi må tilegne oss kunnskap og verktøy for å se brukernes utfordringer, behov og synspunkter. Også når det gjelder seksuell orientering, kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk. Man må gjennomføre en analyse av tilstand og de utfordringer man har i sin virksomhet når det gjelder å levere tjenester. Man må vurdere utformingen eller tilpasning av tjenestetilbudet for å møte disse utfordringene og behovene. Og dette må forankre arbeidet med likeverdige tjenester både hos ledelsen og hos alle ansatte. Det må man gjøre i plandokumenter, man gjør i serviceerklæringer og budsjetter. Ja, da tror jeg var det jeg skulle si, Mariette. Hvis det står noe igjen etter det jeg har sagt nå, så synes jeg det er viktig å huske. Man må ikke bare avvise at dette er utfordringen. Man må gå inn i det, man må diskutere, man må tørre å ta på det. Man må innse at man kan ha utfordringer. Og så må man se hva er det vi kan gjøre for å sikre at når vi leverer tjenester, så fremmer vi likestilling. Vi fører ikke til diskriminering på grunn av seksuell orientering, kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk. Men her, Mariette, har jo du en god måte de kan jobbe med det på. Ja, vær så god. Nei? Jo. Da har dere fått på kort tid en grundig innføring i diskrimineringsvernet som vi har som borgere i samfunnet, og i de pliktene vi har som tjenesteytere. Åsulv avsluttet med den siste foilen som sier noe om hvordan lovgiver har sagt at vi skal få det til. Hva betyr det på hver egen arbeidsplass? Hvordan tar vi det videre i vår egen hverdag? Det er det jeg skal snakke om. Og snakke om hvordan vi systematisk kan jobbe for å hindre diskriminering og fremme likeverdige tjenester. Jeg skal ikke gi dere en fasit på hva det betyr i din hverdag, på akkurat din arbeidsplass. Jeg skal gi dere en modell for å jobbe systematisk. Men dere må også gjøre en jobb. Dere må gå tilbake med den modellen inn i deres virksomhet, og inn i deres avdeling, inn på ditt kontor eller din avdeling, eller din, hvor du måtte være, avdeling i sykehjem eller i barnevern, eller hvor du holder til. Og det er fordi at den modellen her vil ikke kunne gjøre så konkret at den passer alle, for alle tjenester er ulike, alle brukere er ulike. Så den jobben der, den slipper dere ikke unna med den modellen jeg gir dere, den er vi nødt til å gjøre hver eneste dag der vi jobber. Og så skal jeg ikke gi dere en fasit på sånn jobber du med alle LHBT-personer. Tvert imot så ønsker LDO at vi skal bryte med en sånn type gruppetenkning, der vi er febrilsk ute etter fasiter på hvordan vi jobber med ulike grupper. Men heller finne måter å jobbe på der vi møter enkeltpersoner og enkeltpersoners behov. For å gjøre det, så må jeg være villig til å se at det finnes barrierer i tjenestene vi gir. Det finnes barrierer hos oss. Det bildet der er et forsøk på å beskrive det på en sånn enkel måte, der den veggen skal symbolisere barrierene brukerne møter når de søker tjenester hos oss. Og det, den lille boblen der sier hun, er det noen som har en stige? For vi som gir tjenester besitter en makt, og at vi sitter på muligheten til å gi folk likeverdige tjenester. Vi besitter en makt til å rive ned de barrierene. Men da er det viktig hvilken side av den muren vi står på. For vi kan finne barrierer ved å bare stå på høyre side og si ja, men han sa jo ikke fra til meg at han var homofil. Det var jo ikke noe rart jeg spurte om konens navn. Hadde han sagt det, så selvfølgelig skulle jeg spurt hva heter partneren din, eller og så videre. Eller du kan fortsatt stå på høyre side og si at transpersoner er nå så få i samfunnet. Vi kan jo ikke tilrettelegge for alle. De kan jo ikke kreve at vi skal ha toaletter for alle, som kinoen her eksemplaret skal få til det. Du kan finne masse sånne barrierer ved å stå på den siden der, og da kommer vi ingen vei, for da legger vi ansvaret på brukersiden. Men ansvaret for å gi likeverdige tjenester er alltid hos oss. Den slipper vi ikke unna, den er alltid hos oss. Vår definisjon, den definisjonen vi har laget hos oss, er sånn. At likeverdige tjenester handler om at alle har lik tilgang til tjenester av like god kvalitet, som er tilpasset den enkeltes behov. Og vi trengte å lage en definisjon, for det finnes ikke noe særlig forklaring på hva likeverdig tjeneste er. Du kan finne ordet brukt i utdanninger eller i lovverk og sånn, veldig lite konkret om hva det faktisk betyr for oss som gir tjenester. Jeg sier oss, for LDO gir også tjenester. Vi gir informasjon og veiledning og behandler klagesaker og så videre. Og den... Det å jobbe for å gi alle likeverdige tjenester skal skje på uavhengig av hvem vi er. Og de gruppene, eller hva skal jeg si? Vi går bort fra gruppebetegnelsene, men kjennetegnene ved oss er de som er vernet i lovverket. Alle er dessverre kun vernet i arbeidslivet per i dag, men vi tar det med oss i veiledning om likeverdige tjenester. Det er ingen grunn til å utelate det, mener vi, selv om de ikke har et lovvern på det. Men de andre grunnlagene er vernet i lovverket på alle samfunnsområder. Etnisitet, funksjonsevne, kjønn, kjønnsidentitet, kjønnsuttrykk fra nyttår selvfølgelig, religion og seksuell orientering. Og sosial klasse og status er det ikke et lovvern for i Norge, men vi tar det med, for det betyr utrolig mye for folks liv og møte med oss som gir tjeneste. Og som dere ser, så gjelder det oss alle, sant? Vi har alle de der grunnlagene i oss på en eller annen måte. Det betyr at vi alle som enkeltpersoner har et fantastisk vern i Norge mot diskriminering, men det betyr også at vi skal evne å se at alle vi møter som tjenesteyter har alt dette i seg på en eller annen måte også. Så har vi ikke lyst til å ansvarliggjøre tjenesteyter for alt som handler om diskriminering og likeverdige tjenester, for det ansvaret ligger på mange nivåer. Den ligger helt på Stortinget, sant, hos politikerne, for å prioritere, budsjettere, gi status, alt dette som gjør at du kan hindre diskriminering og fremme likeverdig tjenesteyting, helt ned på det nivået vi befinner oss i. Det handler om et politisk ansvar, et lederansvar, et ansvar på alle beslutningsnivåer, og til syvende og sist hos oss enkelte tjenesteytere som møter enkeltpersoner. Vi har gått ut og sett hvor er det brukerne møter barrierer. Og det som viste seg at når du snur barrierene, så handler det om de kritiske faktorene for å få til likeverdige tjenester. Og de barrierene identifiserte vi på tvers av sektor, på tvers av hvilke egenskaper eller kjennetegn folk hadde, og endte opp på de seks faktorene der som kritiske. Det er lederansvar, brukerinnflytelse, kunnskap, tilgang, informasjon og kommunikasjon. Jeg skal kjapt gå gjennom de. Men poenget før jeg går videre, jeg har lyst til å si at dette ga gjenklang også hos ansatte, så dette er ikke bare brukerperspektivet i vår veiledning. Mange ansatte sier at akkurat de tingene der er der de ser hindringer mot at de selv klarer å gi likeverdige tjenester, enten i rammevilkårene for jobben sin, eller i hvordan de selv yter tjenestene. Sånn, det er fint det, at det har gitt gjenklang også hos de som gir tjenestene. Det ene er lederansvar, eller det første jeg skal ta, er lederansvar. Dette er en kjapp gjennomgang. Vi har håndbøker på som ligger der, som dere kan ta med dere. Og det lurer, når dere bruker den modellen, alltid se hva er det jeg får til, og hva er det jeg ikke får til. Og for all det aldri slippe det man får til. Folk er litt for flinke til å starte på null, eller tenke at de starter på null. Men de aller fleste får til noe på dette. Ikke tenk at nå skal du jobbe totalt nytt. Hold fast ved det du får til, og så ser du hva du ikke får til. På lederansvar handler det om å følge plikter og krav. De pliktene og kravene som Åsulv skisserte for dere. Ikke bare tenker at det er forbudt å diskriminere, men du har faktisk plikt til å være aktiv, proaktiv for å hindre diskriminering og fremme likestilling. Du skal vise i dine planer, budsjetter, rapporter, rutiner og organisering at det er det du gjør som leder. Du skal rekruttere mangfoldige, det kunne jeg snakket masse om, for det handler om en aktiv rekruttering i alle nivåer i organisasjonen. Viktig i seg selv at folk får lik tilgang til arbeidslivet, men også fordi at du trygger ansatte og jobber med mangfold. Ikke bare LHBT, men alle typer mangfold bør man ha på en arbeidsplass for å trygge de ansatte. Hvis du omgås mangfold blant kollegaer, så er du trygg i møte med brukere som har ulik mangfold. Og det gir tillit hos brukerne at de kan kjenne seg igjen. Det er ikke bare en type mennesker som jobber hos ombud eller i på det sykehuset, med at det er mangfold man kan kjenne seg selv igjen i. Et godt arbeidsmiljø, det er ikke bare et internt spørsmål. Hvordan vi har det inne betyr utrolig mye for hvordan vi er ute, hvordan vi er med våre brukere. Hvis du har et arbeidsmiljø der ledelsen ser gjennom øynene med trakassering eller vitser, litt sånn til synelatende greit med vitsing, men hvis folk føler seg tråkket på vitsing, så er det ikke greit. Konflikter, hvis det går konflikter der for eksempel brukere sier at ja, men jeg vil ikke ha den hjelpepleieren, hun er lesbisk, jeg vil ikke ha en transperson til å vaske meg, så skal lederen ta det på alvor, for det handler også om å ivareta de ansattes rettigheter i møte med brukeren, ikke bare ivareta brukerens rettigheter i møte med oss. Brukerinnflytelse handler om to nivåer, virksomhetsnivå og individnivå. Og vi kan bli mye bedre på det på alt, men nei, det kan jeg si for oss alle. Vi kan bli mye bedre på begge deler, mener jeg. Du kan ha brukerundersøkelser, brukerutvalg, du kan snakke med brukere uformelt. Jeg synes vi kan bli mye flinkere til, bare spørre brukerne direkte hva de synes om oss og måten vi jobber på. Innhente synspunkter på hvordan vi er organisert, hvordan vi jobber, og synspunkter på løsninger. På individnivå er det viktig å huske på at vi besitter fagkunnskapen på vårt område. Brukerne besitter kunnskapen om seg selv. Jeg er ikke ekspert på hvordan min bruker har det. Det er brukeren ekspert på selv. Og så finne en balanse på det å la brukeren medvirke uten at vi lemper over ansvaret til brukeren. Det er fortsatt alltid vårt ansvar å gi den tjenesten på en likeverdig måte. Kunnskap, i det bildet der så står det «According to this, it should be long enough. Try reaching a little higher». Det er en type som tenker at du må finne deg en stig eller klatre opp, det er ikke mitt ansvar å legge til rette for at dette tøyet er langt nok. Og igjen, det er vårt ansvar å sørge for at våre tjenester møter de behovene vi skal dekke hos folk. Og det betyr at du trenger en type kunnskap igjen som ikke handler om å finne denne fasiten som skal fortelle meg hvordan jeg møter neste transperson som kommer inn på mitt kontor, eller neste... Jeg må alltid gjøre den jobben med å bli kjent med det enkeltindividet. Men vi trenger kunnskap på et samfunnsnivå, vi trenger kunnskap på et gruppenivå, som ikke er sånn type fasitkunnskap. Og ikke minst så trenger vi å se på oss selv. Hva er det vi har av stereotypier? Hva slags diskriminering berører seg i samfunnet nå? For eksempel er det mye sånn kombinasjoner av anti-islam, altså anti-muslimer og homofobi. Det må vi kjenne til som tjenesteytere. Hva gjør det med de vi møter? Poenget med all den type kunnskap får vi masse av i denne konferansen, og det finnes andre steder vi kan finne. Poenget med det er at det sier noe om hva som påvirker folks liv, og hva som påvirker folks møte med oss, og hva som påvirker vår holdning til de vi møter. Og så må de bruke rosa kompetanse hos LLH. De gir kurser, de har masse fine refleksjonsoppgaver. Rosa kompetanse reklamerer for de, altså. Tilgang, det var når jeg kom til tredje, tror jeg, av denne loftblomsten kalte Åsulv. Det loft står for likeverdige offentlige tjenester, og denne greia der kaller vi for blomster. Tilgang handler det nederste universelle utforming, at det fysiske, alle som har tjenester rettet mot allmennheten skal ha fysisk tilgang for folk. Det skal jeg ikke gå inn på. Men det med saklige betingelser handler om hvilke krav, hvilke vilkår er det vi setter til våre brukere for at de skal kunne slippe til hos oss og få våre tjenester. Og det eksempler på det er at lesbiske nektes henvisning til assistert befruktning. Helt sånn konkret og ganske grovt eksempel på manglende tilgang. Og bildet der er vår sjef, altså det likestillings- og diskrimineringsombudet Synne Ørstavik, som har tatt opp det der gang på gang, det at lesbiske av noen leger nektes henvisning videre til assistert befruktning. Et annet eksempel som vi får henvendelser om, som folk opplever som manglende tilgang, det er transpersoner som ikke har rett til en annengangsvurdering når de har søkt om behandling for transseksualisme, som oppfattes som en sånn, egentlig en type innskrenking i tilgang til en behandling. Informasjon, den nest siste i denne type blomsten. Informasjon vi har delt mellom informasjon og kommunikasjon. Informasjon handler om den enveis, det vi gir enveis fra oss til brukerne. Og det kan være muntlig, skriftlig, det handler om alle skjemaene, brosjyrer, bilder, om at vi alltid ikke skal ta for gitt at noen er sånn og sånn. I denne sammenheng ikke skal ta for gitt at den vi møter er heterofil. Men vi skal ikke ta for gitt noen andre type ting heller. Vi skal bli kjent med personen. Vi skal tenke over når det folk trenger informasjon. Kanskje ikke akkurat nå i behandlingen eller i søknadsutfyllingen eller sånn. Kanskje det er om en måned eller sånn. Det å gi informasjon til riktig tid, viktig. Hvilken informasjon, hvordan vi gir den, at den skal være relevant. Trenger ikke pøse på informasjonen hvis det ikke er relevant for den personen. Tilgjengelig på alle mulige måter, tilpasset ulike folk, og det bildet der, det er fra Aftenposten. Jeg håper jeg ikke får kjeft av Aftenposten for å bruke det. Det får jeg sikkert hvis de er her i salen. Men det er veldig bra, jeg skal skryte av Aftenposten, derfor jeg tatt det med. Det var fra nettsiden august i år. Overskriften var Stine ble far, og dette er et samkjønnet par som har fått et barn, og så skal den som skal ta ut sin del av permisjon som ikke har født dette barnet, må krysse av for at hun er far og for å ta ut fedrekvoter. Og noen kan si at ja, men spiller det noen rolle? Han fikk jo den permisjonen og det krav på. Ja, det spiller noen rolle. Det spiller noen rolle for hvordan du opplever deg som person, og for hvorvidt du har tillit til at NAV faktisk ivaretar dine interesser. Så sånne ting som kan virke små for noen, er viktig i den store sammenhengen, særlig hvis man møter det gang på gang på gang. Rettighetsinformasjon har vi lagt til fordi at veldig mange vet ikke om sine rettigheter. Det er en plikt eller et ansvar vi som tjenesteytere har for å gjøre folk kjent med sine rettigheter. Det siste er kommunikasjon, og det er aller viktigst. Det kommer sist, men det er der vi får mest historie om hvordan folk har opplevd dårlig behandling. Enten av leger eller av lærer, av det kan være alle mulige typer tjenester. Altså. Barnevern, mistenksomhet om er du god nok omsorgsperson hvis du lever i samkjønnet ekteskap og så videre. Og det viktige der er å trygge de ansatte. Jeg mener, hvis jeg er trygg som ansatt, så kan jeg være trygg sosialarbeider i møte med nesten hvem som helst. Hva handler det om å være trygg ansatt? Det handler om den type kunnskap jeg snakket om, på et sånt samfunnsnivå, gruppenivå, men kunnskap om meg selv. Mine begrensninger, hva er det jeg kan godt selv? Det handler om å lære seg metoder for å jobbe med ulike folk og bryte med denne fasiten. Det vi har hørt gang på gang når jeg har spurt folk hvor er det du møter barriere i tjenesten, det LHBT spesielt sier, men også andre, men særlig LHBT, at man overser eller overdriver kjennetegn ved seg. Sant? Enten vi har de gode holdninger om LHBT, så jeg trenger jo ikke nevne det i denne samtalen, eller dette er så skummelt, jeg skal i hvert fall ikke bringe det på banen, for da vet jeg ikke hvordan jeg håndterer det. Eller helt sånn overvekt på det, selv når det ikke er nødvendig. Poenget for oss er når kjennetegn ved folk er relevant for den tjenesten du gir, så skal du legge vekt på det. Er det ikke relevant, så skal du ikke legge vekt på det. Men du skal jo ikke overse viktige sider ved folks identiteter. Og det handler om en måte å bruke språk på, sant? Ikke han, henne. Være åpen i dine spørsmål, alle disse tingene som igjen rosa kompetanse kan gi veldig konkret veiledning på. Og det handler da om, jeg skal avslutte med det, om at dere kan bruke denne modellen vår. Det er ikke noe hokus pokus, sant? Det er ikke sånn. Det er de tingene vi alltid gjør når vi gir tjenester, dette er ikke noen nye ting vi skal gjøre. Vi skal gjøre det vi gjør bare på en bedre måte, putte på LDO-briller som vi kaller det. For å kunne se individet og hele mennesket som det bildet der handler om. Vi skal ikke bare se toppen og anta at sånn er de vi møter. Vi skal heller ikke bare se bunnen og anta at, sant? Du skal ikke ta for gitt at alle er hetero, men du skal ikke anta at folk er bare LHBT, selvfølgelig ikke. Også LHBT har en etnisitet og en funksjonsevne og en alder og alt dette. Så poenget er at vi skal bruke denne modellen til å se enkeltpersoner og til å se hele mennesket. Jeg skal slutte der, så bare ta de håndbøkene, så ligger det mer på ldo.no om dette med likeverdige tjenester. Takk. Tusen hjertelig takk til Mariette Åsulv for veldig engasjerende og informerende og gode minikurs. Nå har vi faktisk noen få minutter igjen, så kanskje vi rekker 1 eller 2 spørsmål, hvis noen har det. Eva? Det står her foran. Hvordan er det i praksis nå i arbeidslivet? Hvis jeg ønsker å få en arbeidstjenestebevis fra mitt tidligere arbeidsgiver med mitt riktige navn, mitt riktige personnummer, må jeg fortsatt først gjøre en rettssak for at dere får en rettspraksis, eller kan dere ta saken nå? Ja, der har man jo den, vi har vel kommet med uttalelser hvor det har vært tillatt at det ikke ga ny attest, tror jeg, slik det er i dag. Og så vil jeg gjerne oppfordre, for jeg har lyst til å teste ut den myten eller den standpunktet når ny lov trer i kraft 1. januar 2014. Så jeg har lyst til å prøve at det skal komme opp, for jeg ser at det er en hindring. Ja, nei. Ja, altså, du må bevise, i motsetning til alle andre, så må du bevise, i det du leverer testen igjen, så må du vise at jeg har tidligere vært mann, og jeg er nå kvinne, eller jeg har vært kvinne, og jeg er mann. Hvilke holdninger gir det, og hvilke utslag gir det. Så du må på en helt annen måte enn alle andre, så må man oute hvem man er. Så jeg er helt enig i det, og derfor så sier jeg at jeg har lyst til å få inn den type saker fra 1. januar 2014, slik at vi får prøvd det. Avtale. Deal. Ja, bra. Ja. Flott, da tar vi 1 spørsmål til. Ja, i hvilken grad er et spørsmål? Men du var inne på det, som transperson i en behandlingssituasjon, så skal du kunne kle deg som du vil, for å si det sånn. Hva da? Loven gjelder jo ikke i familiære forhold, sant? Der går det en grense. Riktig. Hvis du da mister språk, du kan ikke kommunisere, altså at det er familien som setter premissene for hvordan du skal uttrykke deg på aldershjemmet. Altså, hvordan skal man kunne sikre at den personen får en verdig tilværelse? Ja, nei, altså, jeg vil jo si at det vil ikke være utenfor loven det tilfellet du sier der. Selv om, altså, kanskje jeg ikke var tydelig på det, men det er altså slik at loven gjelder på alle samfunnsområder, men ikke i privatlivet eller personlige forhold, som man sier. Hvordan man skal komme frem til da, det du spør om, hva er pasienten eller brukerens ønske? Det er jo et annet spørsmål, men det vil være slik at brukerens ønske er det som skal trumfes gjennom, og ikke familiens. Det kan jo bli sånn at, si at du har vært der over tid, 5. Jeg tror vi må bruke mikrofonen, så kanskje du... Jeg vet ikke, vi kjører diskusjonen, så det var ikke for å stanse deg, men... Jeg vil si at du har vært på den institusjonen i over tid, og de som kjenner deg, de vet hvem du er, og hvilket uttrykk du har. Og så blir du da mer, altså du må ha større og større hjelp til å klare det, og da kommer jo familien på banen, sant? Og kan gi uttrykk for at nei, det er ikke nødvendig, nå er det ikke nødvendig sånn, og nå er det ikke nødvendig å fortsette, og på en måte de tar ifra deg den rettigheten som du har via det offentlige, og at loven der, så det kan bli motstridende i forhold til pårørendes ønsker. Jeg er ganske trygg på det juridisk sett da, hvis man får dokumentert at ønsket til pasienten er å, altså det du sa, bruke det, altså ha det kjønnsuttrykket, men familien vil ikke det. Juridisk sett så er det jo den som ønsker å uttrykke et kjønnsuttrykk, de skal lytte til. Og så er du på en måte i en vanskelig diskusjon for liksom, hva er det som skjer i den situasjonen, og da tenker jeg Mariette kan jo kanskje ha noe å si, for det har jo med hvordan er det da de ansatte på pleieinstitusjonen skal håndtere den uenigheten mellom pasient og familie, og stå i den situasjonen og stå for det. Så er det fint du tar opp sånne ting, for det er virkeligheten er så konkret, sant? Og jeg ville tenkt at som ansatt på et sykehjem i et sånt tilfelle, så ville jeg ikke bare spurt familien hva synes dere passer når jeg bekledning, eller vet jeg, spurt hvordan har denne personen vært litt over tid, hva har denne personen hatt på seg, kan du ta med noen av de klærne, eller hva har personen gjort i sin fritid, eller sant, være litt sånn spørrende og selv danne seg et bilde, men i forhold til, jeg vet ikke hvordan det vil være i forhold til lovverket, men hvordan vi kan ha flinke ansatte, tror jeg handler om litt sånne ting, og ikke, og det vil ikke bare handle om transer, så det er ganske mange situasjoner der ansatte må gjøre seg opp et bilde av den personen de har foran seg, men ta gjerne imot innspill fra deg som vi kan gi i vår veiledning også. Vi er ikke eksperter på alt vi. Ja, nei, for det er jo gjerne sånn, og vi hører og leser om i media, at LHBT-personer, når du kommer i en institusjon, så forsvinner man inn i skapet igjen. Og det kan ikke være ønskelig. Ikke ønskelig, ja. Da må vi dessverre runde av. Jeg vet ikke om dere er her litt til, hvis flere hadde spørsmål. Ja, selvsagt. Jeg tenker vi... Enten står vi her nede, eller så står vi der oppe, og så kan dere kontakte oss. Vi er flere fra ombudet her, som er mer enn hjertelig, hvis det er noen som har spørsmål ikke ønsker å ta i plenum, men spør oss direkte. Og så, som sagt, kan jeg avslutte med, jeg oppfordrer jo dere til å bruke ombudet. Som Mariette sier, vi sitter ikke her som eksperter, men måten vi kan drive videre er å få kunnskap om hva som skjer, hvilke utfordringer, hvilke problemer, hva type holdninger og handlinger man utsettes for. Men det vil styrke oss, når vi skal gi veiledning videre, både til andre offentlige tjenesteytere, men til privatpersoner som tar kontakt med oss. Så gå inn på hjemmesiden vår, ring oss, bruk oss, gjør oss bedre. Så skal vi sammen bringe samfunnet videre til å bryte ned de barrierene Mariette har påpekt finnes der ute. Takk for oss. Veldig bra, da skal dere få en gave. Takk. Da begynner LHBT-kontoret 3:50. Så da er det bare å ta seg